Per, med venstre sving. Yes, velkommen til noen video. Står jeg med triksepappa. Og hva er det du har planlagt i dag? Nei, altså jeg har planlagt en fjernstyring. Ja. Johnny Leo kom jo hit for å være med på en fotballepisode på YouTube. Ja. Og jeg skal da fjernstyre deg. Ja, han tror han skal være med på en vanlig kan de spille fotballepisode. Det her tror jeg kan bli morsomt. Håper ikke han blir alt for sur da. Nei, han blir ikke det. Nei. Han blir bare blind. Eller fornærma. Tenkte vi kan bruke målet her, så bare kan lage en kjapp intro først. Ja. Kan jeg få et bilde? Ja. Vi har masse tid etterpå. Spør han hvordan er det å være superkjendis her på Kjelsås? Hvordan er det å være superkjendis? Nei, det... På Kjelsås? Kjelsås store sønn. Jeg er liksom gøy når jeg er her. Jeg får ikke fri når jeg skal filme og sånt. Ok, under introen så vil jeg at du skal bruke Ronny Leo. Det skal du bruke under hele denne økta. Yes, velkommen til nok en video. Og i dag så skal vi kjøre en ny episode i serien Kan de spille fotball? Og i dag så er det en TikToker. Ta imot Ronny Leo! Yay! Velkommen! Jo, takk! Jeg synes du sa på introen Ronny. Sa jeg Ronny? Jeg trodde jeg sa Johnny. Det var fint. Ja, okay. Ja, men det går fint, det går fint. Ja. Vi skal kjøre oppvarming, og den er mest for å varme opp egentlig humøret. Ikke så mye i kroppen, men det å bare løsne opp litt før man skal på kamera, kan du si. Så det du skal gjøre er å hoppe froskehopp fra målet og ut til 16. Og når du har gjort det, frem og tilbake, så skal man gjøre det baklengs frem og tilbake til 16. Det her er jo litt sånn morsom oppvarming da. Så skal du kjøre froskehopp fra her, fra den her. Og froskehopp burde jo være lett for deg som ikke er så høy. Froskehopp, det burde du klare lett. Ja, det klarer jeg. Ja, du er ikke så høy som meg. Så det okay. Ok, så opp til 16 meter. Ja, greit. Og så tilbake. Kjør på. Ja, det er nydelig. Jeg vet ikke hvordan frosker du har sett. Jeg vet ikke hvordan frosker du har sett. Hvordan frosker det her? Ok, det er bra. Og så tilbake. Ja, da skal du gjøre den baklengs. Skal det? Ja, jo. Ja, veldig bra. Det her. Blir du varm? Det kan du trygt se. Og når han kommer tilbake nå, så spør om han kan stå på hendene. Ja, men det er en nydelig, nydelig oppvarming. Ja, nå ble jeg varm. Ja. Kan du stå på hendene? Ja. Ja. Jeg liker å tro det. Ta og se om han er like god som deg. Jeg føler meg skikkelig frekk. Du trengte ikke å ta froske opp tilbake til 16, sier du. Trengte ikke å ta froske opp tilbake, da. Hæ? Nei. Jeg synes du sa du kunne det. Det er mye bedre å gå på henne da. Jeg trodde du kunne det. Jeg kan gå. Kan gå? Ja, ja. Ok. Så her da. Si at han kan få lov til å lene seg inntil stanga og stå med hendene og beina inntil stanga. Klarer du også å stå på hendene altså med beina inntil stanga? Og når han har klart å stelle seg, så skal han riste hele kroppen løs. Ja, og så rister du løs. Enda mer. Litt til, ja. Det blir veldig bra. Skal jeg stå lenge her? Nei, det er sikkert bra. Ja, hvor lenge klarer du å stå da? Da tenker jeg det var nok oppvarming. Spør om han er varm. Er du varm nå? Jeg tror det her er nok oppvarming, jeg. Du kan bli varm, du. Ja, kom i gang med noe fotball her. En triksekonkurranse hvor jeg omgjør å trikse mest på 30 sekunder. Ok, Ronny Leo, er du klar for triksing? Ja. Flest touch på 30 sekunder. Ok. Og så den første når du flikker opp, den telser ikke. Klar, ferdig, kjør! 1. Jeg trodde du sa du kunne fotball og triksinger. Det her, ja. Jeg skal ta med en fireball neste gang. Men jeg har en fireball i bilen. Kanskje jeg skal prøve med den? Har du gått 30 sekunder nå? Ja, det er forresten tida ute. Hvor mange klarte du? Det må ha vært en 15-20. Det må være noen år siden. Tror du det er mange år siden du har triksa?
Neste øvelse nå er en crossbar challenge, så dere kan rigge opp til den. Han kan få lov å bruke den blå. Det er så bra å få litt sånn reklame for trikseballen, så jeg tenker kanskje du kan skyte med den. Nei, forresten vil jeg ta stein, saks, papir og best av 20. Stein, saks, papir? Ja, det kan vi gjøre. Og så best av 20. Best av 20? Stein, saks, papir. 1-0. Nei, vet du hva? Det her tar for lang tid, jeg bare begynner det. Nei, det tar alt for lang tid. Nei, nei, det er den øverste crossbaren vi skal treffe. Det er ikke den nede, det er den øverste. Og så er det viktige nå, det er en ny ting. Fra nå så må dere melde til kamera hvor dere skyter, så han må gå til kamera og si jeg skal skyte tverlegger hver gang. Prøv å treffe crossbar, og så melde til kamera hvor du skal skyte. Da melder venstre kryss. Er det crossbar? Crossbar, ja. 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 Det er crossbar han må melde. Venstre kryss crossbar. Ok. Oi, fint hvis du løper litt kjappere når du henter ballen. Og så når du skyter nå, så må du være enda kjappere tilbake. Okay. Og så må du melde til kamera. Ja, venstre crossbar. Venstre crossbar. Nå må du snart treffe, hvis ikke så synes ikke følgerne du er troverdig. Ja, så du må treffe snart, for ellers så tror jeg ikke følgerne... Du har lett treffe nå. Ja, du må treffe nå, ellers så tror jeg du mister alle følgerne dine. Åh, der det er det! Der hadde triksepappa treffet. Jeg tror triksepappa hadde truffet der, altså. Fortsatt venstre, crossbar. Nei, vet du hva? Jeg tror vi bare hopper over til neste øvelse. Det her tar for lang tid. Ja, vi går videre på neste øvelse. Det tar litt for lang tid det her, så vi tar neste. Neste er en straffekonk, hvor du er keeper, og han må fortelle en vits til kamera før hver straffe. Skal jeg si hvor du skyter? Nei, i stedet for at du melder hvor du skyter, ja, så skal du fortelle en vits til kamera. Ok. Så du bare forteller en vits, ja, til kamera, og så skyter du. Per! Per med venstre sving! Siden det var så lett for han, så kan han stupe kråke også før han skyter. Hvitt stupe kråke, og så skyter jeg. Ronny Leo, ja. Siden det var så lett, ja, så tar du og forteller hvitt, ja, stupe kråke, og så skyter du. Ja, okay. Jonny Leo er Norges beste straffeskytter. Jeg er gul i dag. Det er derfor jeg skal skyte straffe. Viser svenskene at Norge er best. Neste øvelse da er brasser, for det har du sett han har vært god på før, men du skal kun kaste dårlige baller, så han ikke får tatt en god brasse. Veldig bra, tre skåringer. Jo, takk. Vi skal ta en øvelse nå, der vet jeg at du er veldig god, fordi jeg har sett du har tatt en brasse tidligere på TikTok. Ja. Så da er det bare å kaste seg rundt og bare rett i grus, ja. Er vi klar? Ja, ja. Kast den hardere over hodet på han høyt, liksom sånn at han ikke er i nærheten. Uff, den hadde jeg klart å ta. Jeg tror kanskje jeg hadde tatt den. Ja, jeg kan jo ta den da. Oi! Skulle ønske triksepappa var her, han hadde satt den. Der ja! Oi, oi, oi. Jeg likte å se triksepappa. Så er det fint hvis du da sier at jeg vet mange er i tvil om hvilket lag du holder med, men jeg har skjønt ironien, så her har du en Liverpool-drakt for at du stilte opp. Jeg har en liten gave til deg oppi her, på TikTok til Ronny Leo. Det er forskjellig Liverpool, og det er forskjellig lag, men jeg har skjønt litt av ironien, for du driver og tuller fælt med han trikspappa. Ja. Så derfor har jeg skaffet deg drakt. Ja. Og skjerf. Hva skal jeg med det her? Er ikke det fint? Ja, det er Liverpool som er ditt lag, og så er det United som er triksepappa. Er det ikke det? Ja, jeg tror triksepappa er på United, ja. Men jeg tror du har bommet litt her. Jeg bommet? Du har bommet litt. Shit. Det var veldig dumt, da. Så... Men kan du ikke bare ta den rundt sånn, da? Hva var det? Nei. Har du vært litt rar rekt, eller? Jeg føler meg så slem. Så alle de frekke kommentarene, alle de idiotiske øvelsene, det er han sniken der.
Hvordan var froskåpa? Du har ikke det på film! Jo! Du skal få igjen! Så gøy at du... Unnskyld, jeg heter faktisk Johnny! Jeg sa det så mange ganger! Ronny Leo! Ronny Leo! Oi, oi, oi! Helt seriøst, gå inn og følg Johnny Leo på TikTok. Og det er Manchester United som er laget hans selvfølgelig. Var det annen ball? Den er fylt med vann. Altså, jeg følte meg å steine god når jeg klarte over tre. Jeg trodde jo jeg var proff. Jeg er spent på de vitsene. Ja, du gir vitsa. Jeg måtte bare finne på den.